Hei, jeg heter Ole Johan Bekk. Jeg jobber som spesialprest for inkluderende kirkeliv i Den norske kirke her i Oslo og i Asker og Bærum. Denne stillingen har jeg hatt siden 2005, og bakgrunnen for at jeg ble spurt om å søke den stillingen etter en som hadde hatt den jobben i 20 år, det var nok at jeg har hatt en datter som satt i rullestol og med cerebral parese. For dagliglivet med henne lærte meg ganske tidlig at det var viktig at alle kunne komme inn i kirken, og at alle ble mottatt i kirken. Og nå samarbeider vi med Ablo om dette med å få støtte til universell tilrettelegging i alle trossamfunn. Og det er viktig, for jeg tenker at som leder i et trossamfunn, så må man spørre seg selv, hvem er det som ikke kommer? Hvem er det som ikke kan komme hit? Hvem er det som ikke tør komme hit? Eller er det andre grunner til at ikke det kommer noen som er blind eller døv, eller har nedsatt funksjonsevne på annen måte? Sitter i rullestol eller andre ting som gjør at man ikke kan komme?